Jeg tenkte å svare an den giffen her. Er ikke den utrydningstua? Den kan jo tolkes litt grann ufølsom fra oss. Litt sånn lite wok, tenker jeg. Det heter faktisk wok. Hæ? Ja, wok den. Wok. Ja, wok. Wok. Wok, Isa. Ice kan dessverre ikke så mye om unge, men heldigvis alt om mye data til lav pris.